NRK P2. Hva skjer etter valget i USA? Kommer amerikanerne til å godta valgresultatet? Eller blir det opptøyer i gatene? Tove Bjørgaas har møtt urolige folk på både høyre- og venstresida. De er klare for å forsvare sine interesser, også med våpen. This land was made for you and me. We will honor the American people with the truth and nothing else. For Lord's sake, this is the United States of America. God bless the USA. Nå er det valg i USA hvert øyeblikk. Og det store spørsmålet er jo om Donald Trump eller Joe Biden vinner. Men det enda større spørsmålet er hva som skjer etterpå. For folk virker å tro at landet går til helvete hvis den andre sida vinner. Og noen er til og med villige til å ta til gatene eller ta til våpen for å forsvare sin side. Og jeg har møtt noen av dem. In the face of right-wing violence, the only real weapon we have against them is our numbers. Being able to come together with thousands and thousands of people immediately after the election. People talk about a civil war, and it's a potential. It really is, you know. How many times can you come and burn down somebody's business to where they just get fed up with it? Du hører på Krig og fred i Amerika med Tore Moland og Tove Bjørgaas. The state of our union has never been stronger. The state of our union is strong. The state of our union is stronger than ever before. The state of the union is strong, pleier de amerikanske presidentene å si når de skal oppsummere rikets tilstand. Men er den det akkurat nå, Tove? Det virker jo ikke sånn. Det ene er at amerikanerne er så splittet at de ikke engang er enige om hvordan valget skal gjennomføres. Men det andre er jo også at de er uenige om hvordan de skal tolke valgresultatet og hva slags samfunn. Omtrent halvparten av landet deres ønsker seg, det er rett og slett helt uenige om veien videre. Nå har du reist rundt i en måned med krig og fred i Amerika. Hva slags inntrykk sitter du igjen med? Det er jo ganske dystert. Jeg har møtt folk i 8-9 forskjellige delstater og snakket med dem om alt fra religion til økonomi, til pandemi, til deres syn på demokratiet og også hvordan valget skal gjennomføres. Og så avslutta du turen din med å møte en veldig hyggelig fyr som har våpen på lur hvis valgresultatet ikke går som han vil. Ja. Alan, han er kanskje i midten av 40-årene. Han bor i en liten sånn ferieby som heter Myrtle Beach i Sør-Carolina. Jobber på jernbanen, fyller konteiner og tømmer konteinere. Veldig hyggelig fyr. Men veldig bekymret, både for gjennomføringen av valget og hva som kommer til å skje etterpå. Han er da svoren Trump-tilhenger. We are in Myrtle Beach, South Carolina. I'm Alan Flores, one of two guys that started Myrtle Beach Bikers for Trump. We saw what was going on a few years ago, and we just wanted to organize a little bit. You know, we just needed kind of to send people in a direction is about all it was. Alan er krigsveteran fra Irak og motorsykkelentusiast. For 4 år siden brukte han sykkelen til å drive valgkamp for Donald Trump. Trump var den første politikeren som ga ham lyst til å gjøre en frivillig innsats. So, you know, 4 years ago the energy was very high in a positive way, I think. You know, and right now it's changed to a lot of energy to prevent something else, you know, from happening is kind of the direction it feels like, you know. Let's go back to 2016 first. What did it feel like on that election night when Trump won? I needed a drink, let me tell you, because they were stressing me out. You know, it was, you know, oh, well, you know, which way is Michigan going to go? Which way is this going to go? Which way is Florida going to go? And when those things started happening, you kind of get that feeling like, holy crap, this is really happening. This, you know,
did we make a difference? I don't know, but this is happening. And you know, extremely exciting, but stressful. We had a personal interest in it at that point, which we never did before. It felt like we had made a difference. How do you feel about this election coming up? It depends on a couple of things. This mail-in voting ballots is a problem. That we, you know, now if the mail carriers union has come out and endorsed Biden, then they could potentially be swayed to maybe lose votes or you know, forget to deliver these in time from specific areas. And then 2 days ago, they found 8 ballots in a waste paper basket. Unfortunately, they all had the name Trump written on them. We were going to vote for Trump. There were military ballots, the military. And then they have a stream in a very good state, and they found lots of ballots dumped in the stream. Presidenten har de siste ukene snakket mye om stemmesedler som er blitt funnet i søpla. Og jeg har snakket med mange andre republikanere enn Allen som har hørt om sånne. Og om at postbudene i USA støtter demokratene. Hvilke konsekvenser kommer det til å få på valgdagen? Det og alle poststemmene. So, come election night, there are all these mail-in ballots that had not been counted. We don't really have a result. What do you think is going to happen? Either way, there will be rioting. I just think that that's what it's going to be. If they do decide that Trump has won, there will be rioting. If the election just doesn't get completed, there will be rioting because, oh, they're stealing the vote. And should it go the other way, I think people that just don't believe in the system right now because of, you know, the things that we fear, basically, the mail-in ballots, the election machines, you know, rigging and all that, the things that we fear that could, you know, push some people even on the Republican side over the edge. You know, like I said, people are really desperate right now, and a lot of people have lost a lot of faith in our government. So what will people do then, you think? This place as an example, you show up to enough businesses and try to burn them down, somebody's going to come and defend them. And well, how long will it go on? Okay, well, you know, me and my buddies show up to, you know, to defend this place. Well, then him and his buddies show up. Well, then, you know, violence ensues. And okay, well, now they feel like there is a debt owed to them because some of their people got hurt. Okay, so they're going to retaliate against us. And it just goes back and forth and back and forth. But you have weapons at home? Yes. Which, I mean, I think the whole world knows that we have no shortage of guns here. I do have an AR-15 in 300 Blackout. It's a little bit bigger bullet. I'm going to use it for pig hunting, actually. AR-15? You can use that for pig hunting? Yeah. Right. Oh, yeah. Yeah, some states are funny about it, but here you can. And a couple of pistols. One, like a cheap gun. Just I take it out on the boat. It was $148. So if there was a riot, if someone came to burn down your house, which one would you take? Most likely the AR. You know, we can have the 30-round magazines here. We can have bigger, but I happen to have the 30s here. And, you know, so the accuracy is one thing because I don't want to shoot through my neighbor's house or anything like that, you know. So if you're at the edge of my grass, you know, charging at me with a knife or a gun or whatever, I don't want to miss and you know, have some sort of issue there. So, yeah, most likely that one. And but within the home, it would be one of the pistols. Du, Tore, Allen han har altså tenkt gjennom hva han har å forsvare seg med etter valget. Han er da villig til å bruke våpen for å forsvare seg mot det han kaller mobben på venstresida. Men hvem er egentlig mobben på venstresida? Ja, hvem er egentlig det? Donald Trump har snakket mye om folk som tenner på butikker og ødelegger, knuser vinduer, om Antifa og om pøbler i gatene i mange storbyer, som vi har sett også når disse demonstrasjonene, blant annet til Black Lives Matter, har utartet. Men sånn som jeg opplevde det på min tur, så er det en ganske sammensatt gjeng, de som er på venstresida. Det er jo mer sånne militante grupper, men det er jo også faktisk ganske mange av de som støttet Bernie Sanders i valgkampen. Unge folk som kaller seg demokratiske sosialister, og som nå er villige til å starte en stor mobilisering i gatene, dersom det ikke er klart på valgnatta hvem som har vunnet.
I'm super afraid of what might happen, not even only for myself, but for my family. But we can't just like let it paralyze us. We can't let fear get in the way of doing the things that need to be done. My name is Christian Hernandez. I am 31 years old and I live in Dallas, Texas. I work for a construction company as an administrator, and I am on the National Political Committee of the Democratic Socialists of America, where I spend a lot of my time working to build a better world and to fight for demands that would materially help the working class. Christian Hernandez, hun har bestemt seg litt motvillig for å stemme på Joe Biden, men hun stoler ikke på at demokraterne klarer å stå opp for interessene sine dersom valgresultatet er uklart på valgnatta. There is a real possibility that we will not have a peaceful transfer of power in November. You know, I think we're getting prepared for that possibility, having to prepare for the worst case scenario where we're having to contend with someone not wanting to leave office and being willing to activate a really destructive and violent base. How are you preparing for that yourself? I mean, for me, myself, you know, connecting to local campaigns here in the area so that we have a network of both support and vigilance to make sure that, you know, we're being aware if there's any voter intimidation or any sort of harassment at the polls. And so making sure that people can vote and can vote safely is the high priority for us, as well as getting prepared to mobilize in the streets and doing that in masses. In the face of right-wing violence, the only real weapon we have against them is our numbers. So being able to come together with thousands and thousands of people locally in order to you know, say that this is unacceptable is going to be of the utmost importance immediately after the election, because I think the worst thing that we can do come November 3rd, if there is not a peaceful transfer of power, is to sort of just let things happen. So are you ready to sort of hit the streets right away if Trump's in the lead on election day and a lot of votes are not counted? Yeah, absolutely. And, you know, I'm helping with the efforts to make sure that all of our chapters across the country are able to do the same. You know, I think people are starting to see the power behind mass mobilizations and mass action. And I think that's something that the people in power are going to have to contend with come November 3rd. A lot of people are armed in Texas. Do you even have weapons? Or I don't. Are people within your circles, are they arming up now? Or I mean, I imagine they are. I know people who were armed even before any of this happened, just by the nature of living in Texas. But I just want to clarify. So you're saying you're talking to people all over the country, and everyone's like, people are really preparing to sort of go out in the streets if necessary. Yeah, we can't wait for you know, the Democrats to sort of intervene, because I don't know that they will. Tove, når jeg hører de folka du har møtt på høyresiden og venstresiden, så tar jeg meg i å lure på hvor mange er de egentlig? Det tror jeg ikke vi vet. Men vi vet jo også at det finnes militsgrupper og mer organiserte, bevepnede grupper som vi har hørt en del om den siste tida. If they're called on to stop chaos and to oppose force with force, you know, there's a significant amount of the population, I think, that would respond to that. In my opinion, there's millions of Americans that would, you know, just like it always has been in this nation. I mean, we've never had, since the Civil War in the 1800s, a situation like we're facing today where it's more of a domestic issue. But when it comes to fighting communism and socialist ideology, American men have always stepped up to the plate. Nathan Deschenmacher, han en bonde i Montana, men han også framtredende medlem av den høyre radikale John Birch Society. Og han veldig opptatt av militsene og mener at militser bør kunne være en viktig del av
så å si den samfunnssikkerheten I USA. Du vet kanskje ikke hva du heter snart. Jo, men hva dere pleier å bruke. Ok. Jeg heter Anders Magnus, og jeg korrespondent I USA og I resten av Amerika. Hvor du nå, Anders? Nå jeg I Washington D.C., hovedstaden. Men du har reist mye rundt de siste ukene, du også. Ja, jeg har reist 4 ganger over kontinentet her nå. Så jeg har fått dekket en god del delstater her, ja. Men hvem disse gruppene, og hvor farlige de som kan tenkes å ta til våpen hvis valget da ikke går sånn som de vil? Altså, det jo, de fleste gruppene jo små, men det klart at det også enkeltpersoner kan jo gjøre veldig stor skade. Det har vi jo sett hittil. Det jo stort sett enkeltpersoner eller mindre grupper som har vært aktive og som har vært utført terror eller planlagt terror. Og de fleste av disse gruppene og enkeltpersoner jo folk som tilhører den ekstreme høyresiden. Det som kanskje det mest alvorlige jo at en del av disse høyre ekstreme gruppene, de organiserer jo politifolk og folk I forsvaret som I aktiv tjeneste. Som samtidig da med I et type nettverk som vi kan kalle militser. Du har vært I Montana, Anders, og møtt noen som kaller seg Oathkeepers. Hvem det? Det nettopp et slikt nettverk av folk som har sterk tilknytning til politi og forsvar. 2/3 av medlemmene deres enten aktive eller har vært aktive I politiet og forsvaret. Så de har et nettverk over hele USA, og de har også nære forbindelser til andre høyreorienterte militsgrupper I USA. One of the things I say frequently in my classes that I teach, buy a gun, get some training, carry every day, if it's legal for you to do so. Du har møtt, Anders, en som heter Greg McWhorter fra denne Oathkeepers-bevegelsen, som også viseskjerif. Hva det han driver med? Nei, han driver ved siden av jobben som viseskjerif, så har han altså en egen privat skole, hvor han driver med skyteopplæring, og samtidig så han jo da medlem av denne bevegelsen Oathkeepers, så han har mange hatter, men det tydeligvis helt uproblematisk I det samfunnet han opererer I. Lokalbefolkningen vet jo om dette, det har jo stått I avisen også, og det heller ingen av hans sjefer som har grepet inn I den sammenheng. I have the same thing, AR-15. Yeah. Why do I have it? Yeah. Multiple reasons. Number 1 being defense. We have the right to. We have the freedom to. I can walk out here legally, and we want to keep and protect that, as always. Og så har du vært I Michigan, Anders, og møtt noe som høres ut som en popgruppe. The Boogaloo Boys. Ja, navnet har de jo tatt fra en dansefilm, breakdance-film, som heter Breaking to Electric Boogaloo. Og disse folkene, de ser jo for seg at det kommer en borgerkrig I USA, altså Civil War II, den andre borgerkrigen, og det det de forbereder seg på. De bittesmå marginale grupper, Anders, eller de viktige I det politiske landskapet? De synes, og de har jo vært med på noen av dem, å planlegge og kidnappe guvernøren I både Michigan og Virginia. Og der planla de også å skyte politifolk og politikere for på den måten å sette I gang et slags kupp I delstatsregjeringen. Jeg litt nysgjerrig på en ting jeg har snakket med folk på høyre siden som ikke organisert på samme måte som de som du møtte I Montana. Men sier disse menneskene noe om de opplever noen slags marsjordre fra presidenten, om de opplever at de har fått et slags oppdrag? De jeg snakket med sier ikke det, men det nok en del av gruppene på den ekstreme høyresiden som oppfatter at presidenten støtter dem, og at de skal være beredt så å si til å gripe inn hvis han gir ordre om det.
All right, Tove. Krig og fred i Amerika. Onsdag 4. november. Blir det krig eller blir det fred i Amerika? Jeg skal ikke le, men vi får håpe det blir mest fred. Hva avgjør? Jeg tror det blir veldig viktig hva Donald Trump sier på valgnatta. Hvis han ikke vinner valget, hvis vi vet det tidlig, eller hvis det er veldig uklart hva som skjer, kommer han da til å si, nå må dere gå hjem og forholde dere rolig, folkens. Han har jo ikke sagt det så veldig mye. Han har vel egentlig heller sagt det motsatte? Det han har sagt veldig ofte, det er jo, vi får se hva som skjer. Men det kan han vel ikke fortsette å si når valgresultatet foreligger? Da må han si enten dette aksepterer jeg, eller dette aksepterer jeg ikke. Det får vi se. Vi må rett og slett se hva som skjer, men jeg tror også at en uklar beskjed fra presidenten til de gruppene som, og de menneskene som vi har snakket om nå, er noe av det farligste som kan skje. Du har hørt Krig og fred i Amerika, en podcast fra NRK Urix. Lydregien var ved Hilde Tosterud. We'll see what happens. We'll see what happens. We'll see what happens. We'll see what happens, folks. We'll see what happens. Du kan høre hele serien Krig og fred i appen NRK Radio. Presidentvalget i USA. Ja, det er jo et generelt problem å vite hva vi skal tro her. Hva og hvor mye står på spill? Amerikanske medier forteller om militser som er villige til å gripe etter våpen. Vi holder deg oppdatert på presidentvalget i USA. If I lose to him, I don't know what I'm gonna do. I will never speak to you again. I'm Joe Biden, and I approve this message. Hvorfor er det så komplisert å være velger i USA? Hør NRK P2. Sean og Gjermund i Trump mot verden lager nye episoder hver dag denne uken og frem mot valget. I går var det på tide å få inn en psykolog i studio for å snakke om Trump, selvfølgelig, og da om hvordan han utnytter folks følelser for å vinne. Misunnelse kan det også ses på som en nå bare tenker jeg ut fra hvordan jeg tenker, og så får du si hvordan forskningen står. Men du føler noe av det samme som du føler når noe er urettferdig. Mm. Altså, du føler det urettferdig, de som ikke har et bevisst forhold til sin egen misunnelse, tenker at det er urettferdig at hun dama skal ha den jobben. Selv om hun er flinkere, og har bedre utdannelse, så synes du det er urettferdig, fordi at hun kommer fra dette vanskelige landskapet kvinner. Mm. Okay. Ja. At vi har også, ikke sant, vi sammenligner oss stort sett med andre, og vi har en, vi ønsker jo at de andre som vi ikke sammenligner, eller som vi sammenligner oss med, helst skal ikke ha det fullt så bra som oss selv da. Det er vanlig, det gjør ja, det vi alle helt, mann, ja, det er helt greit, okay, greit. Ja. Når sammenlignet med kollegaer ja, ja, ja. Så er det veldig irriterende at de har litt bedre lønn enn deg. Ja, fader. En annen følelse han spiller på Trump er jo sinne. Hvordan gjør han det, Gjermund? Nei, det er jo Twitter-maskinen hans er jo om å gjøre å trigge sinne hver dag. Se hva Biden har gjort nå, Hat Pelosi, hat Biden, hat mine tidligere medarbeidere, som vi har snakket om mye i dag. Altså, få det aktivert, fordi da det er jo hans plan og strategi at da sprer de budskapet for han. Ved å gjøre de sinte, så får han retweets, han blir omtalt, og hans følgere maser på sine medier om hvorfor snakker du ikke om det Donald sier? Hvorfor snakker du ikke? Så for han så er dette en kommunikasjonsmaskin. Ja, og hvorfor er det viktig det å skape sinne ute blant folketone? Ja, så sinne er jo også en av disse basale, gode, egentlig viktige følelsene våre, igjen for å kunne beskytte oss og mobilisere til kamp. Sånn at sinne har mye kraft i seg da, til å også kunne gjøre endringer. I positiv forstand. Så det å på en måte mobilisere gjennom en sånn følelse, og på en måte opprettholde da disse fiendebildene som Gjermund var inne på, at man kan skape noe, liksom en felles front da, mot noe som man skal ta og kjempe mot. Da. Ja, ja. Så det er en veldig god, og har også en veldig sånn samlende effekt igjen, dette med at sammen er vi sterke mentaliteten. Tone, jeg synes ofte det er aller lettest å huske det som er negativt. Ja, og det jeg skjønt er vanlig det også. Hvorfor er det det? Hvorfor skal vi liksom huske på det hele tiden?
Ja, hvorfor skal vi det? Ja. Irriterende det, kanskje. Men også viktig, fordi... Inge-Marie, dette er kona mi. Denne delen kan du hoppe over. Ja, nei, altså, hvis vi kan tenke igjen helt sånn basalt på disse følelsene våre, så er det jo, det har jo, har jo hatt en ganske god funksjon for oss, det å legge merke til, som vi var inne på, da, farer eller ting som kan skade oss på en eller annen måte, eller, som vi på en måte må memorere og huske at her må jeg være på vakt, her må jeg passe meg, så ikke den og den trusselen kommer og tar meg, eller, og også ting, ikke sant, frustrasjoner vi kan ha i hverdagen som vi ønsker, sånne hindringer vi ønsker å overkomme. Jeg synes jo i politisk sammenheng, ja. Men også dramatisk, men la oss holde oss i politikk, det er en manglende forståelse at negativitet fungerer. Mm. Altså at negativ reklame, vi har ikke TV-reklame i Norge for politiske partier, heldigvis, synes jeg. Mm. Men det har du masse av i USA, og så er det denne myten om at nei, det nytter ikke å være negativ, det nytter ikke å være positiv. Men det å informere folk om din posisjon, altså det å prege folk med at gjøres A, så B, det er vårt partisyn, det ser jeg på som positivt, det er avklarende, og da spiller man på det negative. Og da gjør man det riktig, så kan det imprente, gi deg politiske tilhengere. Så jeg er sikker på alt negativitet som negativt. Kanskje spesielt hvis det har vært institusjoner eller mennesker du i utgangspunktet hadde tillit til, eller som du tenkte godt om. Og så får du på en måte en sånn helt sånn realiteten litt i fleisen og tenker at her er jeg. Og da må man liksom rokke litt på verdensbildet sitt at oi, det var ikke vi så positivt som jeg trodde det var. Og derfor trives Donald Trump i negativitetskonkurransen. For da, du kan dra ned folk så mye helt ned til sitt nivå. Det er det han ønsker. Han bruker ikke energi i særlig grad på å få seg opp. Han skal ha dem ned. Og det huskes hvis det gjentas om igjen og om igjen. Det var et lite utdrag av gårsdagens Trump mot verden. Du hører resten og fremtidige episoder i appen NRK Radio. God morgen alle sammen. Her er ditt favorittnyhetsprogram med følgende meny i dag. Det er 4 dager til presidentvalget i USA, og i natt var begge kandidatene i Tampa i Florida for å overbevise velgerne i den utrolig viktige delstaten. Norge har aldri hatt så høye smittetall registrert som dagen i går. Nesten 500 nye tilfeller. Og så skal du få høre eksperten i privatøkonomi som mener at nordmenn simpelthen bør vurdere å droppe reiseforsikringen, nå som vi ikke reiser så mye. Det er mange penger å spare. Dessuten skal vi snakke om rasisme i fotballen og homohets i kirken. Og du skal få høre om filmen som i og for seg er verdt å se, men ikke på kino. I studio Birger Kolsrud Jåsund og Anne Jetlund Hansen. Det strammer seg til i slaget om Det hvite hus. Jeg synes jeg har sagt den setningen før. Men uansett, presidentkandidatene drev kampanje i samme by i Florida i går med få timers mellomrom. Could you imagine losing to this guy? Could you imagine? Går det an å tape mot en sånn fyr? En seiersikker president står med rød caps bak ham, tett i tett uten munnbind, heiagjeng på mange titalls. Foran ham flere tusen. President Trump thinks he's gonna lose. No, I don't. Donald Trump forteller om apokalyptiske tilstander om Joe Biden skulle vinne. Biden wants to close your small businesses and confiscate your guns. Små butikker må stenge, og våpnene blir tatt fra amerikanerne, mens plyndrere går fritt rundt. Presidenten hevder også rivalen har forrådt de spansktalende så lenge han har vært politiker. Dette er en viktig velgergruppe her i Florida. Trump hevder han selv leder på målingene blant latinosene. Hva skjer med disse poll-nummerne? I have the highest numbers. We are now, according to the polls I'm showing, which are real polls, we are now beating the Democrats for the first time ever with Hispanic Americans. First time ever. And I've always loved them, and I think they've always loved me. First time ever. Hello, Tampa! Noen timer senere i samme by holder Joe Biden et velgermøte. Han tok 2 skritt av gangen opp trappa til scenen. Foran sto noen folk med munnbind, men de fleste måtte av smittehensyn bli værende i eller nær bilen.
Donald Trump has given up. Biden bruker tid på å lange ut mot presidentens koronahåndtering. Amerikanerne har en lang, mørk vinter i vente, sier Biden, og registrerer at presidenten hadde vært i samme by tidligere på dagen. Donald Trump just had a superspreader event here again. Et superspreder-arrangement. More than just coronavirus, he's spreading division. Han sprer ikke bare koronavirus, men også splittelse, sier Biden. We need a president who's going to bring us together, not pull us apart. Joe Bidens arrangement her i Tampa ble avbrutt av kraftig regnvær, og de 285 bilene kjørte hjem tidligere enn planlagt. Langs veien her står et 50-talls hageskilt med navn på kandidater til årets valg. Svarte stemmer for Trump er plassert først. Og så er det navn på Kongress, håpfulle, to kandidater som vil utfordre sheriffen, og selvfølgelig dem som kjemper om Det hvite hus. Hageskiltene står rundt 50 meter fra et valglokale, sånn er loven her. Derfor provoserte det Biden-kampanjen at Trump her i Tampa inviterte til massemøte inne på stadionet rett ved, fordi valglokalet er en del av bygningen. Bidens folk mente det var brudd på loven, men de kom jo ikke langt. Hvor langt det hjelper Trump at folk kunne stemme på vei inn og ut av folkemøtet, er det store spørsmålet, for han må vinne her i Florida for å fortsette som president. Det er helt jevne målinger her i Florida, innenfor feilmarginen, om man ser på gjennomsnittet. Vinner en kandidat Florida med 1 eller 2 prosentpoeng, anses det som et valgskred. Så jevnt og tett er det her. Og av de 14 millioner menneskene som er registrert som velgere i Florida, har rundt halvparten allerede forhåndsstemt. Anders Tvegård, Tampa, Florida. Aldri noensinne er det registrert så mange nye tilfeller av koronasmitte i Norge som det har vært det siste døgnet. Også i USA er det satt rekord. Reporter Lars Håkon Pedersen, god morgen. God morgen. Du har oversikt over tallene. Hva viser de? Ja, sist døgn så har det vært en økning på 495 personer med koronasmitte i Norge. Det er den høyeste registrerte økningen under hele pandemien. Totalt så nærmer vi oss 20 000 smittetilfeller i Norge, og disse er altså 7500 nå aktive tilfeller med pågående smitte, altså folk som er syke nå. Kurven den peker altså brattere opp enn noen gang. Hvor mange er det som får behandling for covid-19 på sykehus her i landet nå? Ja, det er 47 personer som får behandling på sykehus for covid-19-sykdom. Det er 8 på intensivavdeling og bare 2 på respirator. De tallene de har ikke økt, de har faktisk gått litt ned de siste dagene. Men da skal vi også huske at her er det også et etterslep. Disse tallene er jo gjerne et par dager gamle, og folk blir jo gjerne syke etter noen dager. Hva viser tallene for den store verden da, nå på morgenen? Ja, siste døgn så har vi jo sett nesten 546 000 nye tilfeller verden over, og nær 7200 dødsfall. Det er også en ny topp, flest i USA med 91500 tilfeller, fulgt av India med 49000 og Frankrike med 48000. Så her er det også store tall. Ok, takk skal du ha, reporter Lars Håkon Pedersen. Skal vi ta en liten runde med noe av det som skjedde i løpet av natten? Det er altså registrert 495 nye koronasmittede i Norge det siste døgnet. Økningen er den høyeste på ett døgn så langt under pandemien. De siste 2 dagene er det registrert nesten 900 nye smittetilfeller, ifølge tallene fra det nasjonale meldesystemet for smittsomme sykdommer, som ble offentliggjort i natt. Også i USA er det satt koronasmitterekord. Det siste døgnet er det registrert over 90 000 nye smittetilfeller for første gang, viser oversikten til Johns Hopkins-universitetet. Totalt er det registrert rundt 9 millioner koronasmittede i USA under pandemien. Om lag 230 000 er døde av eller med covid-19. På New Zealand sier 65% av velgerne ja til legalisering av aktiv dødshjelp, og 53% sier nei til legalisering av marihuana. Det viser resultatet etter at 83% av stemmene i folkeavstemningen er talt opp. Avstemningen ble gjennomført i forbindelse med valget lørdag 17. oktober, der sittende statsminister Jacinda Ardern og hennes parti Labour vant.
Her er noe av det du får vite mer om hvis du følger med på NRK Nyheter i dag. I Paris skal det holdes en minnestund i dag for læreren som ble drept i en forstad til den franske hovedstaden Paris for 2 uker siden. Samuel Paty ble drept og lemlestet av en 18 år gammel tjetjener etter å ha vist elever en karikaturtegning av muslimenes profet Mohammed. Frankrike øker sikkerheten ved kirker og skoler etter angrepet i Nice i går, som var det tredje i landet på 2 måneder. Over 7000 soldater skal hindre nye angrep, og sikkerhetsnivået i landet heves til høyeste nivå. I Polen er det varslet nye demonstrasjoner i dag mot de strenge abortlovene, som i praksis innebærer et forbud mot abort i landet. Nylig bestemte grunnlovsdomstolen i Polen at kvinner nå bare får ta abort dersom de blir gravide etter incest, voldtekt eller at det er fare for at de dør av graviditeten. Tidligere fikk polske kvinner lov til å ta abort også om barnet i magen var så sykt at de ikke ville overleve, men det får de nå heller altså ikke lenger. Også i Norge har det vært demonstrasjoner mot abortlovene. Og vi var jo så vidt innom Paris her og Frankrike. Vi skal snakke mye mer om det etter klokken 7, så bare heng med, så får du siste nytt derfra.